Du kommer aldri til å bli ferdig utdannet. Eller vi kan kanskje si det på denne måten. Forhåpentligvis kommer du aldri til å føle deg ferdig utdannet. Hvis du gjør det, betyr det at du ikke lenger er nysgjerrig. For bli nysgjerrig. Hjernen din er det mest fantastiske verktøyet du noensinne kommer til å eie. Lær deg å bruke det. Livet er det som foregår ute blant folk. Nytt det.